beste er jo at du får en god følelse av å hjelpe andre, da. Og du føler at folk er takknemlige på en måte for at du hjelper dem. Veldig mye ødelagte PC-er da, i form av knust skjerm eller sånne ting. Noen ganger nettverksproblemer og litt sånn. Det er ikke noe, egentlig ikke noe som er veldig ille med jobben, da. Det er jo det med å hente kaffe hele tiden. Nei, jeg har holdt med datamaskinen så lenge jeg kan huske. Jeg hadde interesse for det helt siden jeg var liten, egentlig. Det er veldig, veldig mange som trenger IKT-arbeidere, da. Så det er jo... Jeg tror det er ganske mange jobber, men husk at samtidig som det er mange som søker, så er det jo... Du er jo litt heldig uansett hvis du får deg jobb, på en måte. Ofte travel. Hender seg at det er mye å gjøre. Men det er jo, som sagt, det er jo mye det å sitte ute i brukerstøtta og ta imot kunder. Utdanningen her er jo ikke at det er servicefag, heter jo den VG2-utdanningen. Når de har vært til oss da og vært lærling, så den som vi har hatt her, flesteparten har fått jobb i privat bedrift. Vi har en par som går videre på, tar videre utdanning på høyskole eller universitet. Så har vi en som har blitt IKT-ansvarlig, sånn som jobben vår er her da. Veldig mange, fleste altså i privat bedrift. Veldig mye varierte saker da, er det. Så vi har jo blant annet en sak der en elev kom inn med en PC med merke etter hammer på PC-en da. Så litt sånn spesielt. Fordelen med utdanningen her når du starter på IKT-servicefag er at du kan, uansett hvilken VG1-utdanning du har tatt, så kan du ta IKT-servicefag.